fire timer siden jeg satt og spiste frokost. Og jeg har egentlig bare ligget i senga, men nå skal jeg fikse meg litt, for nå skal jeg møte Siri. Og lage video som jeg og Siri skal legge ut på Three Diamond House. Jeg sjekket posten. Jeg fikk ta opp. Igjen, siden været ble litt fucka fordi det begynte å hagle. Men nå ser det ut som det er fint vær igjen. Så typisk. Ja. Er det noen sted å spise? Noe?